liker å jobbe med pasienter som er redd for å gå til tannlegen. Kanskje litt for det at jeg ikke er så begeistret til å gå til tannlegen selv. Når jeg ble tannlege, så hadde jeg lyst til å bli en sånn tannlege som jeg hadde tørt å gå til. Og jeg tror jeg har klart å videreføre det, til en viss grad i hvert fall. Jeg synes det er veldig kjekt å jobbe med pasienter med tannlegeskrekk. Og det er kjekt å få dem til. Og få folk som gjerne ligger våken før de går, natten før de går til tannlegen, til å kunne komme uten å tenke over det. Da blir jeg glad. Jeg har alltid syntes det var kjempeskummelt å gå til tannlegen. Gruet meg veldig på forhånd. Pleide å bli helt svett i håndflatene når jeg var ferdig i stolen. Men etter jeg kom her på Strusshavn, så går det mye bedre. Synes det, hun tannlegen her er kjempeflink, veldig forsiktig når hun holder på, og det føles veldig trygt å gå her. Så du er kvitt skrekket? Ja, jeg er faktisk det. Men hva er trikset? Jeg er jo just der snill, da. Men nei, gå rolig frem og fortell det jeg gjør. Det synes hvertfall at jeg er skummelt hvis jeg går tannlegen selv. Nå har jeg jo litt peiling nå. Men det er vanskelig å følge med. Det er kjekt å få vite hva som skjer. Det er viktig at det ikke er vondt. Vær snill og grei, så går det som oftest bra.